I denne videoen skal vi gå gjennom arbeidet vårt på Canvas. Hvordan siden ser ut, hvorfor den ser sånn ut, og hvordan vi har laget oppgaven. Som lærer vil hjemmesiden din se slik ut. Øverst på siden har vi et avsnitt markert med rød skrift satt av til sensor. Her skal sensor få nødvendig informasjon om hvordan han eller hun kan finne alt av dokumenter som skal vurderes, utenom det som ligger på modulsiden. Her kan sensor både gå inn via direktelinker, eller bruke forstørrelsesklasse for å se dokumenter. Videre på siden kommer det informasjon til elevene. Elevene får først litt generell informasjon om de tre neste ukene. Denne informasjonen består for det meste av hva kompetansemål elevene skal jobbe med, hva arbeidsmåter de skal bruke. Deretter får de informasjon om undervisningsplanen, lekser, hva som skal gjøres i timen. Som lærer har du muligheten til å gå inn på alle sidene knyttet til faget som vi finner i menyen til venstre på siden. Her kan vi også se at elevene kun har tilgang på hjemmesider og moduler. Selv om du som lærer har tilgang til alle sidene, er ikke alle i bruk. Læreren vil hovedsakelig bare ha bruk for hjem, moduler, filer, personer og karakterer. Under siden filer vil læreren finne all informasjon han eller hun måtte trenge for å fullføre undervisning for hver uke. Ved hjelp av studentvisningsknappen kan vi se Canvas fra elevens perspektiv. Her ser vi at det er kun hjem og moduler som er synlig. Grunnen til at vi har valgt å gjøre det sånn er for å gjøre det lettest mulig for elevene å finne frem. På modulsiden har vi valgt å legge informasjonen bolkvis, uke for uke. Der vi også har valgt å separere undervisning og lekser. Det er gjort for å gjøre det enklest mulig for elevene å se hva som skal gjøres til enhver tid. Under de ulike ukene så har vi forskjellige oppgaver, og nå skal vi se nærmere på en av. Et av de interaktive hjelpemidlene vi har brukt er H5P. Nå skal jeg kort gå gjennom hvordan du kan lage et memory-spill på den siden. Når du kommer inn på H5P så ser man at man har mange ulike muligheter. Men nå skal jeg trykke meg inn på Memory Game. Når man har trykt seg inn på Memory, så ser man at man har to menyer. En til venstre, der man kan velge hvor mange kort man ønsker å ha. Og den til høyre. Og her kan man redigere hvert bilde. Og her kan man for eksempel legge inn tekst eller lyd når man velger riktig bilde. Man kan også velge at to ulike bilder kan kobles sammen. Nå har vi hoppet litt frem i tid og laget et spill i H5P. Så neste steg blir nå å legge det inn i undervisningsplanen. Og dette gjør vi sånn. Og så søker man opp spillet, og så trykker man Add Content, og så er spillet inne. Dette var en kort videolog som viser frem noe av det arbeidet vi har gjort i denne prosjektoppgaven.